Ja, riktig god onsdag. Det er slutt på både kulde og regn. Men vi har litt tåke igjen. Men sånn, ute vintermiddagen i dag, så begynner det problemet å løse seg. Og så, ja, fram mot den tirsdag i neste uke, så tror jeg det blir ganske vårlig og fint. Så de som sitter oppe på stolpen der og koser seg, de har nok lyst på mer sol. Det er ikke bare vi mennesker. I Stavanger, der er det 1 grad. For første gang i mitt liv er jeg uenig med Per Fugelli. Han pleier vanligvis ha gode synspunkter. Men nå vil han at vi skal akseptere barnebryllup. Og det synes jeg er helt på trynet av Per Fugelli å si. Altså, han har markert seg som en god mann, og nå vil han ødelegge hele ryktet sitt med å si at vi skal akseptere barnebryder.